Hei, jeg heter Sofie og er bibliotekar på Sølvberget. Hvis du skal skrive fordypningsoppgave om lyrikk, eller et spesielt dikt, eller kanskje bare ikke har bestemt deg for hva du skal skrive om ennå, så bør du følge med videre. Hva er lyrikk? Hvilke forfattere bør du vite om i lyrikken? Hva er lyrikkens historie? Og ikke minst, hvilke spørsmål bør du stille deg hvis du skal skrive en fordypningsoppgave om lyrikken? Det skal vi prøve å svare på i denne videoen. Dette er ikke en film om hvordan du analyserer et enkelt dikt. Hvis du vil ha det, hvis du vil ha en film av det, så er det bare å kommentere i kommentarfeltet, så skal vi se om vi får det til. Ellers så har vi en utfyllende artikkel om hvordan du gjør diktanalyse. Den finner du i beskrivelsen. Lyrikksjangeren er veldig stor. Den har for det første så er historien veldig lang. Lyrikken har en haug av kjennetegn. Det er mange viktige forfattere, og ikke minst mange store undersjangere. Hvis du vil ha noe mer informasjon om noen av de emnene vi er litt innom, så gi en kommentar i kommentarfeltet. Hva er dikt? Hva er lyrikk? Det er faktisk et ganske vanskelig spørsmål. Bare tenk på det klassiske spørsmålet, hva er kunst? Svaret på det er jo vidt, og det er utrolig mange forskjellige svar. Noen former for kunst er jo detaljert, veldig teknisk og utrolig vakre bilder, mens andre former for kunst kan for eksempel være nærmere en påstand. Et godt eksempel på det er René Magrittes bilde av en pipe, der det under står på fransk: «Dette er ikke en pipe». Dikt kan være alt fra den strenge diktformen sonette, som har veldig tydelige regler og et fast mønster den skal følge. For eksempel skal en sonette alltid være 14 linjer. Til Jan Erik Volds lek med ordet kulturuke, som bare er det samme ordet, eller de samme bokstavene i alle fall skrevet om igjen på mange forskjellige måter. For mange så vil sangteksten kanskje være det første møtet med lyrikk. Sangtekster er nemlig også lyrikk satt til musikk. Det kan være alt fra barneregler som Bro, bro, brille, til store klassiske dikt som Nordahl Grieg til ungdommen. Lyrikk er dessuten en form for brukstekst. Lyrikken skal gjerne bli satt til musikk, som jeg snakket om tidligere. Det kan også være en del av en lek. For eksempel husker du kanskje klappeleker fra når du var liten. Det er jo alltid fulgt av rim og regler. Før skrivekunsten så var rim og rytme en måte å huske tekster på. Dermed ble ikke bare lyrikken, men også epikk, altså fortellinger, og dramatikk, altså skuespill, skrevet med mye rim og rytme. Det er det jo fortsatt ikke helt slutt på ennå. Kanskje har du til og med selv prøvd å lage en sang eller noe sånt for å huske detaljer til historieprøven. I denne videoen så kommer jeg definitivt til å bruke ordene dikt, poesi og lyrikk litt om hverandre. Men jeg skal prøve å bruke lyrikk mest, spesielt hvis jeg snakker om sjangeren. Det er nemlig en forskjell på disse tre begrepene, og lyrikken er det ordet som handler om selve sjangeren. Kanskje forbinder du ordet lyrikk med ordet for sangtekster, lyrics på engelsk. Og da er det faktisk ikke helt på jordet, for grunnen til at det heter lyrikk er at i Hellas så ble lyrikken satt til såkalt lyremusikk. Det er altså kalt opp etter et instrument. Det er tre hovedsjangere innenfor skjønnlitteraturen: lyrikk, epikk og dramatikk. Alle disse oppstod i det gamle Hellas. Der epikken og dramatikken alltid har en handling i sentrum, altså det har en tydelig, det er fortellende, og det er noe som skjer egentlig, så trenger ikke lyrikken det. Lyrikk kan faktisk ofte handle om bare akkurat nå, om øyeblikket, eller for eksempel om en følelse. Poesi kommer fra det greske ordet poiein, som er ordet for å skape eller å lage. Og poesi, det er faktisk ikke et ord vi bruker om sjangeren. Egentlig så handler ordet poesi om en type språk, en måte å bruke språket på. Denne måten å bruke språket på skiller seg fra prosa, som er mer rett frem naturlig språk, mens poesien er et kunstnerisk språk. I lyrikken så vil språket nesten alltid være poetisk, men poetisk språk kan gjerne brukes i dramaer og i romaner og alle andre former for litteratur. Så si at vi for eksempel to forfattere står og ser utover isen, altså isen som har lagt seg på havet. Da vil kanskje romanforfatteren si isen hadde lagt seg på fjorden etter den lange kuldeperioden.
Poeten vil se ut på den samme isen, men beskriver den på en annen måte. For eksempel forræderisk, langstrakt, knirkende skille mellom hav og himmel. Eller noe sånt. Dikt, det tredje begrepet vi bruker, det refererer til endeproduktet, til selve diktet. Det kommer av tysk dicht, som betyr tett, og refererer i stor grad til formen. Du kan se på noe at det er et dikt, og det er dette ordet dikt refererer til. I lyrikken så skiller vi mellom motivet og temaet. Motivet er det diktet handler om, det overflatiske som diktet handler om, mens temaet er den dype handlingen som du må lete litt mer etter. Motivet kan for eksempel være et veikryss, mens det egentlige temaet er et vanskelig valg. Dette kjenner du helt sikkert igjen fra novelletolkning, og det er også typisk noe av det første man gjør når man gjør en diktanalyse. I lyrikkens liv så skriver de at kanskje det aller viktigste med lyrikken er at det er et arbeid med form, i likhet med all annen kunst. Arbeid med form, det betyr både eksperimentering med den, men også å velge å holde den. I nyere tid så er det ganske typisk i den moderne lyrikken å bryte med formen, mens i mer tradisjonell diktning så vil en ofte holde seg til en fast og bunden form. Når vi tenker på dikt, så er det typisk å tenke på den tradisjonelle formen diktet har. For eksempel at den har jevn venstremarg og ujevn høyremarg. Dessuten så er det hyppig bruk av linjeskift og korte setninger. Andre typiske ting er jo for eksempel enderim. Noe annet typisk for den fysiske utformingen til diktet, det er at det består av strofer. Og en strofe i diktet er noe annet enn i for eksempel musikken. Her er det nemlig snakk om noe som ligner mer på et avsnitt og ikke en linje. Men en strofe kan bestå av flere linjer. I lyrikkens liv igjen, så snakker de om 5 kjennetegn på et dikt. Vi har delt det første opp i 2, så vi snakker om 6 kjennetegn på diktet. I denne lista så kommer det noen vanskelige ord, men vi skal forklare dem. Kjennetegnene er musikalitet, visualitet, korthet, nærhet mellom den talende og det omtalte, betydningstetthet og selvrefleksivitet. Det første kjennetegnet er musikalitet, og dette er noe som er veldig typisk for lyrikken, som jo skulle være sangbare tekster i begynnelsen. Musikaliteten dreier seg nemlig om rim og rytme. Det finnes mange forskjellige former for rim, og mange forskjellige former for rytme, og vi får ikke tid til å gå gjennom alle. Men i norsktimen så har du kanskje sett det mest typiske, nemlig bokstavrim og enderim. Og kanskje har du sett at enderim får sånne A-er og B-er, og kanskje til og med C-er ved siden av seg. Dette sier noe om hvilke mønster rimingen har. Hvis et dikt har en tydelig eller fast rytme, i tillegg til et fast mønster for rimene, så betyr det at dette diktet ofte følger en bunden form. Det andre kjennetegnet er visualitet. Det har vi egentlig snakket litt om allerede. Det første vi tenker på når vi tenker på dikt og visualitet er jo nemlig form. Og jeg viste en ganske tradisjonell form, men det er mange forskjellige måter å sette opp et dikt på. E.E. Cummings er blant andre kjent for å eksperimentere mye med formen. Men visualiteten handler ikke bare om det grafiske oppsettet til diktet. Det handler nemlig også om bildespråk, metaforer. Dette er noe alle har hørt om i norsktimen, og som er typisk for lyrikken. Merete Morken Andersen, en kjent forfatter, påstår til og med at bildespråket er selve kjernen i lyrikken. At det er broa mellom det innvendige og abstrakte, og det utvendige og konkrete. Det tredje kjennetegnet er kravet om korthet. Et dikt skal være ganske kort. Det har ikke alltid vært sånn at dikt skal være korte, og dette kravet kan faktisk spore tilbake til den amerikanske gotiske poeten Edgar Allan Poe. Han mente nemlig at et dikt skulle være kort for at det skulle kunne leses i en sitting, og også at det skulle kunne ses på som en helhet. Det er noen problemer med dette kravet. Altså, hvor tid slutter et dikt å være kort og blir langt, egentlig? Dessuten så er dette et krav som alltid har vært brutt. For det første så var de tidlige diktene nesten alltid lange, og for det andre er det i moderne tid ganske vanlig å skrive hele diktsamlinger uten mellomtitler, og da er det jo egentlig bare et langt dikt.
Det fjerde kjennetegnet kravet om nærhet. Det handler om nærhet mellom den som taler, forfatteren, og det som blir omtalt. Og det som blir omtalt kan være hva som helst. Ofte så handler dette kravet også om at det et jeg som ser på det omtalte. Men dette jeg trenger ikke å være det trenger ikke å bety at diktet skrevet i første person entall, men vi forstår at det noen som forteller om det diktet forteller om. Tradisjonelt så knyttes denne nærheten også til en slags inderlighet, eller kanskje til og med ærlighet. Og derfor så har ikke ironi vært et virkemiddel som har blitt brukt mye i tradisjonelle dikt. Men dette jo selvfølgelig en av de mange reglene som poeter nå har bestemt seg for å bryte, og det finnes flere både ironiske og sarkastiske dikt. Betydningstetthet et litt vanskelig kjennetegn, kanskje. Det det femte kjennetegnet, og det handler om at diktet på en måte skal handle om mye samtidig. Det skal kunne si mye med få ord, og dessuten så skal det kunne tolkes på flere måter. Det ikke alltid, egentlig aldri der en fasit på hvordan et dikt skal tolkes. Johann Sebastian Welhaven, som du definitivt har hørt om i norsktimen, sa at diktet skal kunne si det uutsigelige. Altså det som ikke går an å si med naturlig språk. Så det siste kjennetegnet, kravet om selvrefleksivitet, det ikke bare et vanskelig ord, det også et litt vanskelig fenomen. Det handler nemlig om at all dikting på en eller annen måte en kommentar på hva et dikt skal være. Enten så kan dette være helt tydelig og klart. Et dikt kan faktisk handle om hva et dikt bør være, men enda oftere så handler et dikt om noe helt annet. Men gjennom å for eksempel holde seg tydelig til en bunden form, så kommenterer man hva man synes et dikt bør være. Eller gjennom å helt klart bryte, ikke ha noen enderim og en utydelig, ujevn høyre- og venstremarg, så kan man også kommentere hva et dikt bør være. Dessuten så kan en gjøre det gjennom å skrive om et fenomen som ikke vanlig å skrive om i lyrikken. Lyrikken handler ofte om det høyverdige, om store følelser og kjærlighet, om vakre ting. Men Pernille Sørensen, kjent fra underholdningsprogrammer på NRK, har skrevet en lyrikkbok for barn, og der handler det ene diktet om bæsj. Lyrikkens historie lang. Lyrikken jo en av våre aller eldste sjangere, og det gjør at det faktisk umulig å gi en komplett, enkel oversikt på kort tid. Vi vet at lyrikken oppstod i det som kaltes for Mesopotamia, som var et stort del av det vi i dag kaller Midtøsten, der blant annet deler av Iran, Irak, Tyrkia og Syria var omfattet. Men det kommer sikkert ikke som en stor overraskelse at den vestlige lyrikken oppstod i det antikke Hellas. Det antikke Hellas, der oppstod jo store deler av den vestlige kulturen, både demokrati, teater, filosofi og historie har sine røtter tilbake til denne tida. Det som kanskje kommer som en større overraskelse, det at den første store kjente lyrikeren i antikke Hellas var en kvinne. Hun heter Sappho og skrev ca. 600 år før vår tid. Hun skrev lyrikk som var litt utypisk for tiden, for i samtiden så ble det skrevet mye såkalt kordikting, og den var preget av distanse og ikke så veldig mye personlig involvering, altså ikke så mye av denne nærheten. Men Sappho skrev kjærlighetsdikt. Hun skrev ofte om kvinners skjønnhet, og mange har tolket det dit hen at hun skrev om lesbisk kjærlighet. Diktingen fortsetter selvfølgelig på middelalderen. Nå blir det vanlig å skrive mer personlige dikt, i tillegg til at man skriver både på latin og på de språkene folk snakket. I denne tiden så det flere diktsjangre som blir vanlig, blant annet vagantviser og trubadurdiktning. Vagantviser, det var type studenter og akademikere som reiste rundt og skrev dikt. I tillegg så blir ridderdikt og kjærlighetsdikt populært. I Norden i middelalderen, i det som vi kaller for norrøn tid, og som tidlig middelalder, så var det vanlig med såkalte heltesanger og dikter om guder og konger. Det var ikke så mange som kunne skrive, og derfor var mye av diktingen muntlig, og gjerne satt til sang. Etter hvert så kom kristendommen til Norge, og da kom det nye temaer inn i diktingen.
I senmiddelalderen og i renessansen så kom de antikke idealene for diktningen tilbake. Som du sikkert vet, så betyr renessanse gjenfødelse, og det var en gjenfødelse av antikken som skulle skje, eller som skjedde. Dessuten så ble disse gamle antikke idealene kombinert med folkespråkene. Dikt ble fortsatt skrevet på språk som folk kunne forstå. Renessansebevegelsen begynte i Italia, og den mest kjente italienske renessansepoeten, det er Francesco Petrarca. Han står bak den populære og kjente diktformen sonetten, som er en veldig streng og bundet form for diktning. Lyrikken har jo eksistert nesten like lenge som litteraturhistorien, og dermed følger han hånd i hånd med litteraturhistorien. Dermed kommer det ikke som en overraskelse for noen som har følt godt med i norsktimen i alle fall, at neste epoke er barokken. Men vi har ikke tid til å gå gjennom alle disse periodene. Hvis det er noe du kunne tenke deg en video om, så er det bare å kommentere i kommentarfeltet. Siden vi ikke kan gå gjennom alle periodene, så gjør vi heller et hopp over i romantikken. Romantikken er nemlig en viktig periode for lyrikken. Dette er lyrikkens gullalder i Europa. Det som skjer nå er at lyrikken blir stor igjen. Det blir den mest populære litterære formen i samtida. De store følelsene kommer i sentrum, og poetene blir faktisk genierklært. Ideen om poeten, om forfatteren som en slags ensom, men genial person, oppstår i nettopp romantikken. Og denne ideen har levd videre. Typisk for tidsånden i denne perioden er en lengsel. Det er en lengsel tilbake til det ordentlige mennesket, til naturen og ikke minst til middelalderen, der mange av ideene hentes fra. Nå blir ridderdikting og kjærlighetsdikting igjen store, populære retninger innenfor diktningen. Romantikken var en motreaksjon på opplysningstiden. Romantikerne ville at at lyrikken ikke skulle styres av regler. I stedet så skulle det være noe spontant, noe som oppstod her og nå. På slutten av 1800-tallet så kommer det en ny periode som er spesielt viktig for diktningen, nemlig modernismen. Modernismen er et brudd mot tradisjonelle regler. Diktene skal ikke lenger være bundet av form nesten i det hele tatt. Med modernismen så kommer det mye nytt. Mange såkalte ismer. Kubisme, dadaisme, impressionisme, surrealisme, eksistensialisme, ekspresjonalisme. Lista er så lang at vi ikke har tid til å ramse den opp. Alle disse retningene hadde en tydelig idé om hva kunsten og ikke minst om hva poesien skulle være. Og stort sett så var de ganske uenige. Så hva kan vi da si at var samlende for modernismen? Brudd. Brudd med tradisjonelle former for lyrikk, brudd med forventninger til lyrikken, brudd med form og enderim og andre rim. Det er det som på en måte samler disse bevegelsene. Som vi skjønner så er modernismen ganske variert. Og i Norge så har vi to ytterpunkter i lyrikken da. Det første med Sigbjørn Obstfelder som begynte på slutten av 1800-tallet. Han skrev om indre sinnsstemninger og om store følelser. Og på motsatt side, og cirka et århundre senere, har vi Olav H. Hauge, som skrev mer nøkterne observasjoner av hverdagslige ting. Så hva med i dag da? Hvor befinner vi oss i dag? Det er alltid vanskelig å si noe om hvilken litterær periode man er i. Renessansefolket bestemte jo selv at de var i renessansen, men ofte så er det vanskelig å være sikker på egen samtid. Mange vil si at vi er i postmodernismen, andre sier at vi er i postmodernismen, og det er sikkert mange andre teorier. Typisk for postmodernismen er i alle fall at det ikke lenger er noe tydelig samlende. Alle retninger, alle ideer, alle former for lyrikk bare lever ved siden av hverandre samtidig. Så, viktige forfattere. Å plukke ut viktige forfattere i en så stor sjanger er egentlig umulig. I alle fall å være sikker på at vi har fått med alle de sentrale. Det lover jeg deg at vi ikke har. Men noen har vi allerede nevnt, og de må nevnes igjen. Sappho og Petrarca. Sappho som skrev personlig og inderlig lyrikk, i motsetning til den mer distanserte lyrikken som var vanlig i hennes tid. Og Petrarca som fant opp den populære formen sonetten. Sonetten var ikke så veldig typisk i Shakespeare sin tid, men Shakespeare var veldig glad i den, og han holdt den i live i sin samtid.
Han har nemlig ikke bare skrevet dramatikk, men har en masse fine sonetter. I Norge så må Petter Dass og Dorote Engelbrektsdatter nevnes spesielt. Begge disse skrev i barokken. Det var en tid der diktenes funksjon eller poenget med lyrikken var å hedre Gud. Og begge disse er fortsatt regnet som store klassikere i Norge. Det er de første navngitte norske lyrikerne. Altså, vi har visst om tidligere lyrikk, men ikke visst hva de heter, de som har skrevet lyrikken. Romantikken, lyrikkens gullalder i Europa, har selvfølgelig produsert mange viktige diktere. Og derfor er det naturlig å ha med noen internasjonale navn herfra. I England eller i Storbritannia, Byron og Shelley. I Tyskland, Schiller og Goethe. Men vi har også norske viktige romantikere. Spesielt de to W-ene, Wergeland og Welhaven, som var uenige i stort sett alt, inkludert hva lyrikk burde være. Welhaven mente at lyrikken burde være på mer bunden form, mens Wergeland var for å bryte med dette. Begge disse navnene har du nok hørt opp til flere ganger i norsktimen, men i dag så er det spesielt Wergeland sine dikt som fortsatt blir brukt og lest. For eksempel «Vi er en nasjon vi med», som fortsatt brukes på 17. mai. Vi måtte ikke gå langt fra Sølvberget for å møte på den viktige norske modernisten Sigbjørn Oddsfelder. Han er jo en Stavangermann, og han er faktisk regnet som den første norske modernisten. Han lot seg inspirere av franske impulser, og brukte mye store sinnsstemninger og symbolisme i sin dikting. Kanskje har du hørt det mest kjente diktet hans, «Jeg ser», der byen og den urbane stemningen maner frem en følelse av frykt og nesten av å være fremmed. Det virker som om Oddsfelder følte at alle disse nye impulsene var fremmede for ham. Rolf Jacobsen ble Norges 20. århundrets første modernist, og han er fortsatt en av våre viktigste poeter. Der naturen ofte har vært et tradisjonelt motiv i diktningen, brakte Rolf Jacobsen inn noe annet, nemlig industrien. Blant modernistene så må også Gunvor Hofmo nevnes. Hun ble en viktig stemme i den tyske okkupasjonen av Norge. Men selv om modernismen er spennende og viktig for lyrikken med alle bruddene og alle ismene, så må vi heller ikke glemme de mer tradisjonelle stemmene. Blant norske tradisjonalister bør Arnulf Øverland, André Bjerke og Inger Hagerup nevnes som viktige stemmer. Lokalt så kan vi skryte av Oddsfelder, men hvis vi går til vår egen tid, så finnes det også en stor poet, nemlig Øyvind Rimmereid. Han er ikke bare lokal Stavangermann, men han skriver mye på Stavanger-dialekten, og han har en stor produksjon bak seg. Dessuten har han skrevet et langdikt som heter Solaris korrigert. Dette er ikke skrevet på Stavanger-dialekten, men på et tenkt fremtidsspråk som har Stavanger-dialektpreg i seg, men også mye engelsk. Her er tanken at engelsken har kommet mye sterkere inn i norsken enn den er i dag. I nyere tid må vi også nevne Jon Fosse. Med sitt enkle og helt unike språk så har han erobret verden og er oversatt til over 40 språk. Han er nok aller mest kjent for dramaene sine og har også skrevet en rekke romaner, men må allikevel nevnes som en viktig poet. I vår historiske gjennomgang av lyrikksjangeren så fikk vi jo ikke kommet så mye inn for det 21. århundre, så det er veldig vanskelig å velge ut 5 viktige diktsamlinger, men vi har fokusert litt på moderne diktsamlinger. Og et spennende trekk ved det 21. århundre er selvfølgelig Instagram-poesien. Poesien har kommet til Instagram. Et viktig navn her for Instagram-poesien i Norge er Trygve Skaug. Han har skrevet ungdomsdiktboka «Følg med nå», som handler om viktige temaer for ungdom. Den handler om vennskap, kjærlighet, sex, angst, å bli den man skal bli, og om oppvekst. Dessuten er dette en diktsamling som handler om å leve i nuet. Vi har jo snakket om at dikt ofte handler om nuet, og her handler det om å leve i nuet og følge med nå. Dikt trenger ikke bare å handle om åndelige, vakre og store følelser. Det kan også handle om de vonde,
flaue, skamfulle følelsene. Siviløkonomen Martin Svemann har debutert med diktsamlingen «Når jeg drikker», om en skamfull følelse. Om følelsen av å være så avhengig av alkohol at man er syk, men at man blir enda sykere av å ikke drikke. I boka så skriver han både om de euforiske og store og spennende opplevelsene han har hatt med alkohol, men også de opplevelsene der han er helt nedtrykt, skammer seg, har det vondt og forferdelig. Dette er en biografisk diktsamling. Eller gjennom hele samlingen så kommer der en fortelling fram. Med andre ord er dette en diktsamling som dreier seg om handling. Det skjer noe. Og dette er jo litt utypisk for lyrikken, og mer typisk epikk og dramatikk. Sumaya Jirde Ali har skrevet diktsamlingen «Melanin hvitere enn blekemiddel». Hun kom til Bodø som 7-åring og skriver mye om å på en måte bære med seg en annen historie, om å vokse opp et annet sted. Hun skriver om morsmålets forskjellige lyder, altså hennes eget morsmåls ulike lyder. Hun skriver om en såkalt burkakjerring og om en mor som ønsker seg hjem igjen. Om opprør og om skjønnhet. Hun har et rått og ganske direkte språk, i tillegg til at hun bruker bilder som er litt utypiske, nye metaforer som vi kanskje ikke har hørt før. Alle temaer kan tas opp i lyrikken. Et eksempel på at miljøtematikk tas opp i lyrikken finner vi i Ida Frisks bok «Kjære Grønland». I denne boka så stilles indirekte spørsmålet «Hva har Grønland å gjøre med en menneskekropp?» Ida ser på hvordan smeltingen av Grønland kan forbindes med prosesser i menneskekroppen. Hun skriver direkte til Grønland, derav tittelen «Kjære Grønland». Og hun skriver brev om kjærlighet, om å elske de man kanskje ikke bør elske på samme måte som Grønland ser ut til å elske sola så mye at Grønland lar seg smelte. Hun skriver om gule blomster som vokser, og om et savn og en lengsel etter den hvite snøen som forsvinner fra Grønland. Dette er en bok med litt melankolsk stemning, som har et utrolig vakkert og ganske enkelt språk, som er kjempefin, og viser hvordan noe så stort som et land kan brukes som et motiv eller som en sammenligning eller en metafor for den lille menneskekroppen. Innledningsvis så snakket vi om at lyrikk er en av de 3 hovedsjangrene innenfor skjønnlitteraturen. Men at poesien kan brukes i alle sjangere. Poesi handler om et språk, en måte å skrive på. Og poetisk språk kan til og med brukes i faglitteratur. Men i nyere tid så har det også blitt mer og mer vanlig å skrive en slags faglitteratur, som lyrikk, da spesielt biografier. Forfatteren Ruth Lillegraven har skrevet mange forskjellige sjangere, både barnelitteratur og krim, og også skrevet flere lyrikksamlinger. I denne samlingen så skriver hun om Birgit, en ekte person. Dette er en biografi om Birgit som sleit med en spiseforstyrrelse, som måtte legges inn på Modum Bad, og måtte bære med seg denne tunge historien om hvem hun hadde blitt, om hvor liten hun var blitt, og hvem hun en gang var. Denne Birgit pleide nemlig å være en skikkelig glad person. Hun var en skikkelig guttejente og gledet seg over livet, men på et eller annet vis så endte hun opp her på Modum Bad med mye vondt. Dette er jo ikke en video om hvordan du kan analysere et enkeltdikt, men likevel så tar vi med litt spørsmål du bør stille i fordypningsoppgaven. Og dette er stort sett spørsmål du bør stille til diktet i analysedelen. For eksempel, hva slags kjennetegn, typiske for lyrikken, finner du i dette diktet? Da kan det være lurt å se på de 6 kjennetegnene. Finner du for eksempel musikalitet i form av rim og rytme, eller er diktet veldig kort og holder seg tett til kravet om korthet? En annen viktig ting å se på, det er motivet i diktet og temaet. Og hvorfor brukes egentlig akkurat dette motivet for å formidle noe om dette temaet?
Spesielt hvis du ser på et eldre dikt, men egentlig uansett, så det også viktig å tenke på hvor tid dette diktet fra, og bruke diktet kjennetegn eller kanskje temaer som typisk for perioden. Hvis du for eksempel skriver om et dikt fra romantikken, så må du jo se på om det store følelser med i bildet som typiske for den epoken. Det også viktig å se på hva slags form diktet har. Holder det seg for eksempel til den tradisjonelle bundeformen, eller bryter det mer med tradisjonell form? For eksempel, finnes det enderim, eller det ikke riming i det hele tatt? Et annet viktig spørsmål å stille seg om motivet i diktet, det som den handler om, mer tradisjonelt, for eksempel at det handler om en følelse eller et øyeblikk, eller det som to eller flere av eksemplene vi kommer i 5 spennende bøker, en fortelling, mer en handling, sånn at det nærmer seg mer epikken og dramatikken. Det kan også være viktig hvis du skal se på mer enn ett dikt og sammenligne disse to. Kanskje det ene mer tradisjonelt og det andre mer moderne, har flere brudd, eller kanskje temaene det samme, men motivene helt forskjellige. Sammenligning sentralt i analysedelen. Lykke til med fordypningsoppgaven!